Kristine, Jonas, Emil, Mathias, Regine og Marte er ekte eventyrere. Er det noen som har lyst til å løpe etter hvis vi ser en bjørn? Egg! Ja, egg! Jeg er sågen! Hvor da? Spring bort over deg! Hvor da? Hvor da? Hvor da? Dreng langs vattnet! Hvor da? Vi tar oss med på herlige turer i frisk luft, fylt med spenning, latter og kos. Den nysgjerrige og engasjerte gjengen lar oss være med på vidunderlige naturopplevelser og får oss til å fryde oss over alt naturen har å by på. Trappen, jenter! Og for dem er det bare blåbær.